Hallo folkens, hva skjer da? Mitt navn er Adulle, og velkommen til en ny episode med Norsk Road to Glory. Skal jeg ha denne sveisen? Nei. Jeg bare kødder litt, men vi skal skifte på den. For jeg har sett kommentarer, og dere liker mye manbun, så da legger vi den bakover, og så skal vi prøve å lage manbun igjen. Oh, shit! Wow! Det var en jækla dårlig idé. Oh, shit, nå må jeg skifte bukse. Nå skal jeg prøve å vise dere hvor mye jeg dreit meg ut akkurat nå. Ok, greit. Se på det der! Se på at jeg pisset på begge lårene mine. Herregud! Årets idé, den går til Randulle. Så jeg har litt vann i håret, det er nødvendig. Hvis ikke, så sitter ikke manbunnen. Det vet mine fellow manbunn-brødre. Og så der har vi nøtte. Der satt den som et skudd, rett og slett. Vel gutta, jeg sa i forrige episode 100 likes, og dere får Martin Ødegaard. Dere gikk bare på å smashe den like-knappen. Så til de grader! 245 likes er det jeg sist har sjekket, kanskje mer enn det nå. Uansett, det er helt enormt. Tusen hjertelig! Og for å liksom vise min takknemlighet da, så har jeg nå bygget et lag rundt Martin Ødegaard. Bang sa det! Se på det laget der, det ser fett ut. Greia var at jeg ville ha et hybrid mellom han og hans kalde erkerival da, i Hashim Mastour. This guy, nå begynner jeg å snakke litt engelsk, ja. Han her er også født i 1998, og er et strålende talent. Hvem er best? Det er det som er det store spørsmålet. Etter min mening så vet jeg ikke helt, ingen av de er etablerte på høyt nivå, så bare fremtiden kan vise, men uansett, dette er laget rundt i. Og la oss bare prøve å liksom teste dem ut. Hvis du vil fortsette å se Martin Ødegaard i neste episode, så må du fortsette å smashe til den like-knappen. Det hadde vært utrolig fett, så 100 likes til, og mer Martin Ødegaard. Ohoi! Beklager, et lite host i det vi innleder til en ny kamp. Vi har et fullt BPL-lag. Lån av Rondon, ganske meningsløst da han er relativt billig. Men uansett, vi skal prøve å bryte ned i laget her, og rett og slett herje med Martin Ødegaard. Hvor er du, Martin? Hvor er du? Jeg ser deg, Martin! Martin, vil du ha ballen? Her har du ballen! Nei, det var ikke Martin engang, det var Biglia. Hva? Hæ? De ligner jo ikke engang. Der er Martin, vet du. Martin Ødegaard med en god gjenvinning. Kom igjen nå da. Kan du gjøre noe magi? Martin Ødegaard, hva i alle dager er det du gjør? Det er jo en fantastisk scoring, liksom. Hva er motstanderen? Jeg tror jeg har tutet han til og med. Og så for en avslutning. Hvor har du vært hele livet mitt, Martin Ødegaard? Hvor har du vært? Åh, den der var inne. Walla, mann, den var inne. Den er jo inne. Hæ? Hele ballen må ikke være inne. Nei, du kødder. Den der er jo inne. Kommentarfelt, er den inne eller ikke? Den er inne. Kom igjen nå da. Nå viser vi 5-stjerners. Nå viser vi 5-stjerners her. Du er en 5-stjerners skiller. Nå skal vi vise det. Åh, det var nesten. Fantastisk. Fantastisk, Mark. Det var, ok, ganske fattig. Men det er bra forarbeid. Den var stor. Det er bare uflaks at han ikke kommer seg gjennom der. Oi, det er en god passning. Keeperen vår er en maskin, jo. Martin, ta ballen. Lovende. Se på beistet, Martin Ødegaard. Se da, han er en maskin. Ok, helt ærlig, jeg trodde han faktisk var dritt på det spillet her. Men se, han bare, det er sånn, han er magnet. Og så er ballen magnetismen som blir trukket til han. Velkommen til vitenskap på kanalen der han duller. Her kan du få med til deg vitenskap på alle sorter. Vi har kjemi, vi har fysikk, vi har studier om biologi, vi har alt mulig rart, så alt for enhver. Martin får ballen. Tar han og fører den videre. Han gjør det. Går innover. Vi kan si at vi er tilbake igjen. Det var et strålende kamp. Et strålende kamp faktisk. Uansett, Martin Ødegaard får en stjerne. Jeg skulle brukt ham mye tidligere. Jeg trodde han var dritt, men han er jo faktisk magisk. La oss bare være vittne til dette løpet nok en gang. Han bare dribler alle. Å, den der er så fin. Og så bare bang, sa det. Oi. Litt Pirlo, litt Gerrard, litt Oba Femi Mortis, litt Dempsey, litt Kaka, litt Bradley, litt andre forsvarere. Og litt Howard. Dette kan bli interessant. Holla at me. Å, I know you want some coins. Oi, straffespark! Jeg bare venter på at du skal peke på det feltet nå, dommer. Du har fremdeles tid. Ikke, nei, bare å tenke deg om. Ja, vi har god tid. Jeg skal straffe for det der. Ja. Er det seriøst mulig å ikke gi straffe på noe som det der? Det er faktisk sjukt. Nå er vi igjennom, vet du. Amrabat. Åh, shit, steike. Oi. Hæ?
You for real? Why you do this to me? Åh, laget vi møter på er full kjemin. Hva i alle dager gjør Joe Allen ut på den kanten der? Det er det mest tilfeldige laget jeg noen gang har sett. Liksom, Joe Allen, hva gjør han der? Bra, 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 bra. Der har vi møtet. Så legger vi over. Ok, Martin, vinn huddelen. Nei, han vant nå. Det var liksom David mot Goliat, bokstavlig talt. Men Martin kommer over med ballen. Nei, åh, det hadde vært så sjukt. Det er så ødeleggelse. Iskaldt. Er det noe annet som skjer her da? Er det noe som skjer? Åh, det skjer, vet du. Øy, straffe! Kan du være så snill gi straffespark? Hvorfor gir ingen straffespark når jeg har den syke skillruns? Åh, Mastur holder den inne. Hva gjør han? Han går ut, han går inn. Åh, fytti! Gutta, snakk, ass! Leken 1-0-seier. Det her, det skulle vært så mye mer, men jeg har gjort så masse bra skill moves. Det var så underholdende å spille, og jeg digget det. Uansett, Hashim Mastur, Ødegård, hvis du vil se mer av de, 100 likes, så er vi der, gutta. Det har rett og slett vært strålende. Vi er nå i semifinalen. Hvis du vil se finalen, eller en eventuelt finale, og denne semifinalen i neste episode, så er det bare å kline til på likesen. Også er det den der jækla tverleggersituasjonen. Var den inne, eller var den ikke inne? Legg en kommentar på det. Det kan bli meget interessant. Utenom det, så håper jeg dere likt. Legg inn en abonner hvis du ikke har gjort det allerede. Da vil du være oppdatert på alt jeg legger ut. Så ja, vi snakkes neste gang. Ha det bra. Hallo folkens. Hva skjer da? Mitt navn er Randulle, og velkommen til en ny episode med Norsk Road to Glory. Skal jeg ha denne sveisen? Nei. Jeg bare kødder litt. Men, vi skal skifte på den. For jeg har sett kommentarer, og dere liker mye man bun. Så da legger vi den bakover, og så skal vi prøve å lage man bun igjen. Åh, shit! Wow! Det var en jækla dårlig idé. Åh, shit, nå må jeg skifte bukse. Nå skal jeg prøve å vise dere hvor mye jeg dreit meg ut akkurat nå. Ok, greit. Se på det der. Se på meg pisset på begge lårene mine. Herregud! Årets idé, den går til Randulle. Så jeg har litt vann i håret, det er nødvendig. Hvis ikke, så sitter ikke manbunnen. Det vet mine fellow manbunn-brødre. Også der har vi nøtte. Der satt den som et skudd, rett og slett. Vel gutta, jeg sa i forrige episode 100 likes, og dere får Martin Ødegaard. Dere gikk bare på å smashe den like-knappen så til de grader. 2 stjerner her. Du er en 5-stjerner skiller. Nå skal vi vise det. Åh, det var nesten. Fantastisk. Fantastisk, Mark. Det var, ok, ganske fattig. Men det er bra forarbeid. Det er masse stor. Det er bare uflaks at han ikke kommer seg gjennom der. Oi, det er en god passning. Keeperen vår er en maskin, jo. Martin, ta ballen. Åh, lovende. Se på beistet, Martin Ødegaard! Se da, han er en maskin! Ok, helt ærlig, jeg trodde han faktisk var dritt på det spillet her, men se, han bare, det er sånn, han er magnet, og så er ballen magnetismen som blir trukket til han. Velkommen til vitenskap på kanalen Randulle. Her kan du få med deg vitenskap av alle sorter. Vi har kjemi, vi har fysikk, vi har studier om biologi, vi har alt mulig rart, så alt for det vær. Martin får ballen. Tar han og fører den videre. Han gjør det. Går innover. Vi kan si Rondon ganske meningsløs da han er relativt billig. Men uansett, vi skal prøve å bryte ned i laget her. Og rett og slett herje med Martin Ødegaard. Hvor er du, Martin? Hvor er du? Jeg ser deg, Martin. Martin, vil du ha ballen? Her har du ballen. Nei, det var ikke Martin engang. Det var billig, ja. Hva? Hæ? De ligner jo ikke engang. Der er Martin, vet du. Martin Ødegaard med en god gjenvinning. Kom igjen nå da. Kan du gjøre noe magi? Martin Ødegaard, hva i alle dager er det du gjør? Det er jo en fantastisk scoring, liksom. Hva er motstanderen? Jeg tror jeg har tutet han til og med. Og så for en avslutning. Hvor har du vært hele livet mitt, Martin Ødegaard? Hvor har du vært? Åh, den der var inne. Walla, mann, den var inne. Den er jo inne. Hæ? Hele ballen må ikke være inne. Nei, du kødder. Den der er jo inne. Kommentarfelt, er den inne eller ikke? Den er inne. Kom igjen nå da. Nå viser vi fem at vi er tilbake igjen. Det var et strålende kamp faktisk. Uansett, Martin Ødegaard, for en stjerne. Jeg skulle brukt han mye tidligere, jeg trodde han var dritt. Men han er jo faktisk magisk.
La oss bare være vittne til dette løpet nok en gang. Han bare dribler alle. Å, den der så fin. Og så bare bang, Sare. Oi, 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 oi. Litt Pirlo, litt Gerrard, litt Oba Femi Mortis, litt Dempsey, litt Kaka, litt Bradley, litt andre forsvarere. Og litt Howard. Dette kan bli interessant. Hold at me. Åh, I know you want some coins. Oi, straffespark! Jeg bare venter på at du skal peke på det feltet nå, dommer. Du har fremdeles tid. Ikke, nei, bare å tenke deg om. Ja, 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 vi har god tid. Jeg skal straffe for det der. Ja, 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 ja. Er det seriøst mulig å ikke straffe på noe som det der? Det er faktisk sjukt. Nå er vi igjennom, nå er vi igjennom, vet du. Amrabat, Amrabat, Amrabat. Åh, shit, steike. Oi, oi, oi. 145 likes er det jeg sist har sjekket, kanskje mer enn det nå. Uansett, det er helt enormt. Tusen hjertelig. Og for å liksom vise min takknemlighet da, så har jeg nå bygget et lag rundt Martin Ødegaard. Bang, sa det! Se på det laget der, det ser fett ut. Greia var at jeg ville ha et hybrid mellom han og hans kallte erkerival da, i Hashim Mastour. This guy, nå begynner jeg å snakke litt engelsk, ja, ja, ja. Han her er også født i 1998, og er et strålende talent. Hvem er best? Det er det som er det store spørsmålet. Etter min mening så vet jeg ikke helt, ingen av de er etablerte på høyt nivå, så bare fremtiden kan vise, men uansett, dette er laget rundt i, og la oss bare prøve å liksom teste dem ut. Hvis du vil fortsette å se Martin Ødegaard i neste episode, så må du fortsette å smashe til den like-knappen. Det hadde vært utrolig fett, så 100 likes til, og mer Martin Ødegaard. Oi! Beklager, et lite host i det vi innleder til en ny kamp. Vi har et fullt BPL-lag, lån av...